kjøring. Sånn, jo høyere fart, jo større risiko for at det skjer noe. Så det er jo mange paralleller til, til dagliglivet her. Vi skal først gå litt tilbake til den, til, starte med forankringen, nemlig planleggingen. Da har vi en egen ISA 300 som heter planlegging. Og der står det at vi skal ha som innledende handlinger, så skal vi vurdere fortsettelse av klientforholdene, etiske krav, uavhengig av etablert forståelse av vilkårene for oppdraget. Dette har vi vært, dette kommer vi tilbake til. Du skal, i forhold til uavhengighet, så skal du vurdere ikke bare, du skal også, ikke bare når du starter på et oppdrag, men også fortsette på et oppdrag. Den overordnede revisjonsstrategien skal, der skal du behandle vesentlighet og risikovurdering. Du skal også foreta valgangsvinkel, og du har visse rapportering. Der skal du inn også rapporteringsfrister. De tre der har vi jo, de kan dere. Rapporteringsfrister, tidsplan og ressursplan, det er administrativt, så det trenger ikke dere lære her. Det tar vi senere. Altså sånn personellplanlegging og hvor mange som skal være med på revisjonsoppdraget, på teamet, og så videre og så videre. Så skal vi lage en revisjonsplan, detaljert plan over type, tidspunkt og omfang av revisjonshandlinger per revisjonsområde. Det har vi også sett på. Et sentralt begrep, det er jo den røde tråden, som vi har sagt. Altså at forhold avdekket i risikovurderingen er reflektert i det av og til så kaller den der den overordnede revisjonsstrategien for DOR, og av og til så sier ORS, overordnede revisjonsstrategi. Samme av det. Men det skal være en rød tråd mellom den, revisjonsplanen og det du faktisk gjør. Skal vi ta et eksempel som er lett å skjønne i kjølvannet av fjorddata. Risiko for resultatmanipulering til bedre resultat, som var Finn Fjordsens case. Da, sant? Og da sto det i overordnet revisjonsplan at vi skulle gjennomføre en rekke periodiseringskontroller, for det er knyttet til resultatmanipulering. Og da stod det under revisjonsplatet for saksinntekter, skal vi se etter framskutt inntektsføring. Altså handling, foreta, ta en del utgående fakturer i desember, og se om de er levert i desember. Eller er de levert i januar. Når det gjelder kostnader, skal vi se etter utsatt kostnadsføring. Inngående fakturer i januar, det så dere på i dag, sant? Fant julebordet, fant overtid, litt strøm og husleie og sånn. Som skulle vært bokført i desember. Rød tråd mellom DOR og handling via revisjonsplaner. Hva er risiko for noe? Jeg var en gang på Wikipedia, og så der stod det at risiko er et mål som kombinerer sannsynligheten og virkning. Altså det er kombinasjonen av sannsynlighet for at noe skjer og virkninger. Begrepet brukes mest om negative eller farlige hendelser, slik som ulykker, naturkatastrofer eller epidemier. Men det er en kombinasjon av sannsynlighet og virkning. Altså kan godt, ja, forsikring er et eksempel, sant? Du kan jo ta sjansen. Altså, du kan si at sannsynligheten for at, det er jo dessverre frist i minne Lærdal, da. Sannsynligheten for at det skal begynne å brenne er jo liten. Altså det har jo ikke skjedd på mange år, altså. Men hvis det først skjer, så er jo konsekvensen formidabel, sant? Men og selv om, altså, tenk på forsikring da, selv om sannsynligheten er så liten, så velger du likevel å ta forsikring, fordi at konsekvensen er så stor. Kasko på en bil. Hvis du har en kjerre av en bil, så tar du ikke kaskoforsikring. Hvorfor ikke? Sannsynligheten for å kollidere, eller for at du skal komme ut for noe med egen skyld, er jo like, hvis vi ser bort fra litt tekniske ting, da, så er det stort sett, hvis det skyldes din kjøring og din feil, så er jo sannsynligheten like stor om du har en gammel eller ny bil. Så sannsynligheten er samme. Men du kan si konsekvens, eller virkninger av å, hva heter det, å bulke, og bare å kjøre i her den bilen, nær sagt, altså hva heter det igjen, ja. Ja, kollidere med en bil da, og vrake, hva har jeg tenkt på? Og kollidere og vrake en gammel bil, den er jo kanskje bare en 5000, sant? Kontra en splitter ny bil til 500.000. Og i et ene tilfelle, så på grunn av virkninger, så velger du ikke å ha forsikring. Altså på en måte ikke redusere risikoen, mens hvis det er en ny bil, så er jo virkningen så stor at du foretar, at du tegner forsikring for å redusere risikoen.
Men det er bare litt interessant aspekt av det. Hva er revisor redd for da? Hva er risikoen for revisor? Først og fremst erstatningssøksmål. Mest redd for økonomisk konsekvens. Men vi mennesker er jo sånn skapt da. At vi også, i tillegg til penger, så legger vi faktisk ganske mye ære. Det er noe sånn vi er da. Så kanskje det er også en risiko for å komme på første siden i Dagens Næringsliv. Adresseavis eller Romsdals Budstikke. At det er ikke noe kjekt i hell. Tenk på sånn, han stakkaren som har gått underslaget i Aschehoug, han økonomidirektøren der. Og som liksom ganske fort så kom jo avisen ut med hans fulle navn. Da. Og det er klart, det må jo få klistret navnet sitt på forsiden og inn i Dagens Næringsliv på en måte der. Det er jo ikke spesielt hyggelig, hverken for han eller familien. Det er jo en personlig krise, det må jo være altså. Det, sant? Og det er jo det også revisor vil unngå da. Vi kan trøste dere med det. Hvis man reviderer etter god revisjonsskikk, så kan du selvsagt ikke garantere det mot at, du ikke kan, at dette kan skje, men det er klart at da har du en god sak og vil i hvert fall slippe et erstatningssøksmål. Det er jo god revisjonsskikk og godt revisjonshåndverk som er midlet da, mot det her. Du kan også risikere å få kritikk fra bostyret etter konkurs. Du kan også risikere å få kritikk av en bokettersynsrapport fra Skatteetaten som har vært på bokettersyn. Er det andre forhold? Jeg har vært dekket det meste. Det var de to første som kanskje er størst risiko for da. Eller reddes for erstatningssøksmål og en eller annen uheldig PR. Så her er jo mye mer interne. Det blir jo ikke omtalt så mye. Altså, det blir ikke så offentlig da. Hvis dere går inn på hjemmesiden til Finanstilsynet, så står det der rapporter fra en del kvalitetsettersyn som Finanstilsynet har gjort. Det står med fullt navn og nevnelse. Ganske overraskende. Jeg har ikke vært inne her på en stund, men der står det hvem som har vært undersøkt og revisors, eller Finanstilsynets konklusjon på det. Jeg synes det er rart at de gjør det så offentlig, men det gjør det faktisk. Så bare gå inn og se, så finner dere en del der. Det er ingen revisorer her oppe fra som står der, altså, men grunnen til at Finanstilsynet foretar sånne ettersyn, det tror jeg nok skyldes etter tips fra publikum, at hvis det kommer klager eller noe sånt, så kan det finnes det. Ja. Ok, men kanskje de to første spesielt da. Hvordan reduserer du risiko? Jo, revisor reduserer revisjonsrisikoen gjennom risikoanalyse. Altså man analyserer hva er risikoen her, og så handlinger som parerer risikoen. Hensikten er å styre revisjonsinnsatsen til risiko som er identifisert på overordnet nivå. Altså vi legger inn innsatsen der det er risiko. Risiko for overordnet nivå har så vanligvis størst konsekvens for virksomheten, og er dermed av størst interesse for revisorer og brukere. Hvorfor skal vi det? Altså, hvis du ut fra en historie med selskapet oppdager at det innmari liten risiko at ting skjer feil, de er gode på det, de har aldri funnet noe feil, risikoen er liten, hvorfor skal jeg da bruke krefter på det? Kan ikke heller konsentrere meg der risikoen ligger? Noe går jo som smurt, og ingenting å si på det, lett å avstemme, og de har full kontroll. Ingen risiko, jeg konsentrerer meg om der heller der risikoen ligger. Så det er en måte å styre revisjonsinnsatsen din, på rette områder. Risikoanalysen gjennomføres grovt sett ved å svare på tre grunnleggende spørsmål. 1. Hva kan gå galt? 2. Hva er sannsynligheten for at de ønsker hendelsene inntreffe? Og hvilke konsekvenser kan de ønske hendelsene medføre? Her kommer en sannsynlighet parert med konsekvenser, eller virkning. Da. Hvis vi tenker sånn umiddelbart, hva er risikoen? Hva er risikoen for eksempel noen vi driver å revidere? Er det forhold som kan medføre økt risiko? Hvis det for eksempel, du har akkurat påtatt oppdrag for en nyetablering, en spesiell bransje, så vet du at ok, den bransjen der, så er det ok, noen lykkes ikke. Her må jeg være på vakt.
gjør de for eksempel en usett vanlig, alt for optimistisk vurdering av fremtiden og sånn, ok, dette er en risikobransje, her må vi være på vakt. Det kan fort bykke under, men da må jeg gardere med, jeg må sjekke om det er usikkerhet om fortsatt drift, og si frem det for eksempel i revisjonsberetningen. Utskifting i ledelsen. Fare for resultatmanipulering. Når jeg skriver sånne, altså, omtaler sånn der da, jeg bruker ofte å si at hvis du har en dagleder som starter først i 12. Ny dagleder. Hva vil han gjøre da i forbindelse med årsoppgjøret? Han vil da manipulere resultatet ned. Hvorfor? Jo, han vil danne seg reserver slik at det skal gå bra. Altså for eksempel, slik at han skal få et godt resultat neste år. For uansett resultatet i fjor, skal han skylde på den forrige daglederen. Han gjorde en elendig jobb, resultatet ble elendig. Han vil presse ned resultatet. For eksempel skrive ned varelagret. Og så selge den varelagret etterpå, med en god gevinst i år etterpå. I hans første regnskapsår. Snakker med litt karikert her, litt store bokstaver, litt sånn litt spissformulert. Kjære Armskog overtok Kværner for 10-15 år siden, eller begynnelsen av 2000-tallet, tror jeg. På slutten av året, og det første han gjorde, det var jo å nedskrive mange av regnskap i balansen, voldsomt. Blant annet så skrev han ned et sånt silonsprosjekt som gikk ut på å skyte opp sånne raketter fra båter, eller fra fartøy, ikke båter, men altså store fartøy da, mobilt, til null. Nå var det vel ikke Almskogs tid, men noen år etterpå så solgte Kværner det silonsprosjektet med ganske stor gevinst. Det bare viser at dagledere, nye dagledere, ofte vil kjøre ned resultatet for å danne seg reserver som grunnlag for et godt resultat neste år. For eksempel hvis det er tvarlager da, bokført til 1000, så sier han, nei, det der er ikke verdt mer enn 600. Og så selges det tvarlager her for 1500 neste år. Og det er klart, hvis han ikke har nedskrevet, så har han hatt en gevinst på 500. Men fordi at han nedskrev og tok hardt i og fikk folk med på det, så får han plutselig en gevinst på 900, som han vurderes kjempebra for. Kontra en ny dagleder. Første i andre, eller første i første, ny dagleder. Han har et helt år, vil vise seg fram, gode bonuser og lønn og sånn. Han vil påvirke resultatet i positiv retning. Det menes med utskifting av ledelsen. Det var jo, eller du kan si den som ønsker resultatet opp kan jo også være selger, sånn som Finn Fjorsen, sant? Men da i forbindelse med fusjonsforhandlinger og salg. Hvis dagleder får tilbud om å kjøpe opp resten av selskapet, eller selskapet, hva vil han gjøre da? Han vil prøve å få resultatet ned for å få ned prisen. Det kan også være risiko for endring i etterspørselen for kunder. Mange produkter som plutselig blir null verdt fordi at de snur produktet i ryggen, begynner å kjøpe andre produkter. For 20 år siden så var markedslederen, ja, 20 kan lenge siden, så var markedslederen innenfor tekstbehandling, WordPerfect. Har dere hørt om det? Nei, dere har bare hørt om Word, dere. Sant? For 20 år siden så var WordPerfect markedsleder større enn Word. I dag er de borte. For da kundene gikk til Word i stedet. Vi var skeptiske til Word, for vi var så vant med WordPerfect. Den var himmelig lik, altså, men litt annen forskjellig sånn, hva heter det? Basis. Høyteknologisk aktivering av FoU, ukurans i varelager, også en risikofaktor. Svart omsetning, endring av regnskapsprinsipp. Alt dette her er forretningsmessig risiko. Så har vi selvsagt også finansiell risiko, knyttet til nøkkertall soliditet. Dere er rettslærer i vår, dere, stemmer det? Har dere vært innom aksjelovens paragraf 3-4 og 3-5? Nei. Dere kommer innom en. Det heter styrets handlingsplikt ved tapt aksjekapital. Eller altså hvis aksjekapital, eller ja, ved dårlig soliditet da. Da kreves det at styret tar affære, for å si det sånn. Dere kommer helt sikkert innom det.
Sant? Det kan også være at selskapet har en høy finansiell risiko, men har en svak soliditet. Hva bør soliditeten være? Hva er nøkkeltallet for soliditet? Egenkapitalprosent, for eksempel. Egenkapitalandelprosent. Hva bør den være da? Nei, aksjelovet er relativt romslig. Den sier bare at egenkapitalen skal stå i forhold til risikoen som ved bransjen som selskapet opererer i. Om det er 10% eller 20%, det er selvsagt avhengig også av absolutt størrelse. Men litt må det være, ja. Men jo høyere egenkapitalandel, jo lavere finansiell risiko, og jo bedre har revisor det, i tillegg til selskapets ledelse. Iboende risiko. Revisor vurderer overordnede forhold som ledelsens kompetanse og integritet. Om ledelsen utsatt for press, for eksempel på grunn av den forretningsdriften foretaket driver, spesielle forhold i bransjen, andre forhold rundt foretaket. Og forhold nevnt foran under forretningsmessig risiko. Det er den iboende risikoen for at ting er feil. Svært ofte bransjerelatert. Ja, iboende risiko, og noen bransjer er jo i en risikosituasjon, altså spesielt sånne nyetableringer og sånn, er det jo sånn at du vet jo ikke om det går eller ikke. Ja, da gikk jeg feil vei. Ved utarbeidelsen av revisjonsplaner på det enkelte revisjonsområdet må revisor, for å avgjøre omfanget av bevisinnsamlingen, ta hensyn til intern iboende risikoanalysen. Både overordnet i den overordnede revisjonsstrategien og detaljert på området knyttet til transaksjoner, konti og regnskapsbelysninger. Altså du skal hensyn ta iboende risiko også på hvert enkelt område. Revisoren må særlig se på kompliserte transaksjoner. Om eiendeler kan gå tapt, blir stjålet. Uvanlige transaksjoner, særlig rundt årsslutt. Du har jo alltid en høyere iboende risiko for feilperiodisering rundt årsslutt kontra gjennom året. Prosessen med å vurdere iboende risiko er ofte vanskelig å strukturere og dokumentere. Noen har sånne sjekklister, altså en medarbeider skal gå gjennom en sjekkliste for å vurdere iboende risiko. Men noen sier at nei, dette her dropper vi setter bare iboende risiko til 1. Den er høy uansett. Sparvis for å vurdere det her, vi setter den til 1. Kanskje den letteste måten. Mange gjør nok det for sikkerhetshensyn uansett. Risikoen for at internkontrollen ikke oppdager rette en feil, den vil aldri være null. Fordi at ut fra en kostnad nyttig vurdering, så vil du aldri ha fullstendig, altså perfekt kontroll. Internkontroll er jo gjenstand for kostnad nyttig vurdering. Det har jeg sikkert hørt om tidligere. Det er dessuten kostbart å ha god internkontroll for ikke rutinemessige transaksjoner. Vanligvis er internkontrollen etablert for vanlige transaksjoner, men så har du kanskje ikke internkontroll for spesielle ting. Uansett så kan du aldri gardere mot menneskelig feil. Selv om du har god kontroll, så kan du jo svikte. Mandagsprodukt og innkjørssjefen har en dårlig dag, og så signerer han på ting som ikke skal være signert på, for eksempel. Det kan også overstyres av ledelsen. Du har aldri garanti mot kameraderi innenfor foretaket eller utenfor foretaket. Altså hvis du hvis to kontrollledd etter hverandre i internkontrollen bestemmer seg for å samarbeide, så kan de undergrave hele internkontrollen. Eller hvis du har et samarbeid med en utenfor foretaket, du går hos en kompis og kjøper en kompis på Elkjøp eller noe sånt, og kjøper en privat PC, og så ber han sende fakturaen til Elkjøp, eller til selskapet der du jobber, så er det du selv som signerer, så kan du jo, ja, et eller annet sånt.
kameraderi kan du aldri gardere mot. Fastsettelse av kontrollrisikoen gjøres jo på grunnlag det her vi har sett på før. Kunnskap om kontrollmiljøet, ledelsen, hvor oppstemmer på risikovurderinger, og informasjonssystemet, og hvilke kontrollhandlinger som er, og hvilke kunnskap, nødvendig kunnskap om overvåkingen i selskapet. Det her, alle disse punktene her er hentet fra læreboka til Gulden, og han redegjør nærmere for dem. Nødvendig kunnskap om ledelsens risikovurdering. Vi skal se litt nærmere på dem. Altså, når det gjelder forretningsrisiko med betydning for årsregnskapet, vil alltid være til stede. For eksempel endring av rammeverk. Juridisk, bransjemessig. Skattesatsen for selskap går jo nå ned fra 28% til 27%. Det er litt synd da hvis du ikke har fått med det. Altså, endring i rammeverk. Alt en risiko for at man ikke fanger opp det. Ansettelse av nye medarbeidere. Nytt informasjonssystem. Rask ekspansjon er jo en faremoment. Revisor må også undersøke hvilken beredskap ledelsen har for å identifisere, evaluere og iverksette tiltak for å takle problem. Hvor opps er den på det? Altså hvor aktiv er ledelsen? Sluttresultatet av en kontrollrisikovurdering, det er jo å velge valggangens vinkel. Høy kontrollrisiko, da er vi tilbake til den figuren der, sant? Som ikke går, sant? Den er nå med god og dårlig internkontroll. Substanshandlinger må utføres i, hvis det er høy risiko, kontrollrisiko, substanshandlinger må utføres slikt omfang at oppdagelsesrisikoen blir lav. KR går opp, OR må ned. Det er målet. Middelet er økt omfang av substanshandlinger. Lav eller middels. Substanshandlingene kan begrenses slik at oppdagelsesrisikoen blir høyere, men bare hvis det planlegges og også hvis det planlegges og også teste kontrollene for å få bekreftet for antatt kontrollrisiko. Så da kan du redusere omfanget, men da må du altså som sagt da i tillegg gjennomføre test av kontroller. ISA 315. Den har et langt navn. Identifisering og vurdering av risikoene for vesentlig feilinformasjon gjennom forståelse av enheten og dens omgivelser. Altså, du må gå gjennom enheten og dens omgivelser for å vurdere risiko. Krav, risikovurderingshandlinger og relaterte aktiviteter. Du må ha en påkrevd forståelse av enheten og dens omgivelser, herunder enhetens interne kontroll. Og du skal identifisere og vurdere risikoen for vesentlig feilinformasjon i selskapet, og dette her skal dokumenteres. Revisor skal utføre risikovurderingshandlinger som omfatter følgende handlinger. Forespørsel til ledelsen og andre personer som har informasjon. Og som forventes å være til hjelp i arbeidet med å identifisere risikoer og som skyldes mislighet eller informasjon. Du skal også, som jeg sagt før, gjennomføre analytiske handlinger. Jamfør fjordata. Vi startet med å gjennomføre en bruttofortjenesteanalyse. Fant ut at den var på henholdsvis 40 som forventet, og 16,1 som var høyere enn forventet, og for å se om det indikerer noe feil. Og så har vi tatt med her observasjoner og inspeksjoner av saker og ting. Det var risikovurderingene. Jeg tenkte at vi også skulle begynne på den knyttet til vesentlighet. Skal se hvor langt vi kom med den. Så skal dere få en oppgave om vesentlighet til neste gang. Dere ser jo at nå kommer vi ganske mye inn på, altså det var en andre filer. Jeg tenkte vi skal i hvert fall få begynne på den nå i dag.
Dere ser jo det at vi nå kommer en del inn på disse revisjonsstandardene, ISA-en som det kalles. Er det mange av dere som ikke har kjøpt, er det noen av dere som planlegger å kjøpe revisors håndbok som kommer nå om ei, ja, om en måned eller 14 eller en uke eller to, for å si det sånn. Ja, da, vi venter til også dere har fått den før vi begynner å gå inn i revisors håndbok i detalj. Men jeg bare drar gjennom litt nå. Når det gjelder vesentlighet, så er det to standarder faktisk som omhandler det. Det er ISA 320. Nå bare nevner jeg dem, så skal vi gå inn i detaljene på dem når alle har fått revisors håndbok. Vi skal gi beskjed da at fra neste gang så må alle ha med revisors håndbok, altså når den tid kommer. Så skal vi jobbe litt med det. Den heter vesentlighet i planlegging og gjennomføring av en revisjon. Og så har vi også en til som heter da 450, vurdering av feilinformasjon identifisert under revisjon. Vi tok jo under fjordata alle korreksjoner. Men det er ikke sånn det vanligvis fungerer i praksis. Vi kan se litt tilbake på det. For det er ofte i store selskap så korrigerer du ikke med mindre du finner vesentlig feil. Når det gjelder ISA 320, vesentlighet ved planlegging og gjennomføring av en revisjon, så er det ikke bare størrelse, beløp som skal vurderes, men også type feil. Fastsettelse av vesentlighetsgrense skal gjøres for regnskap totalt sett, og skal også fastsette en arbeidsvesentlighetsgrense. Du må også, dette er obligatorisk, men du skal også vurdere om du må fastsette vesentlighetsgrense for spesielle transaksjonsklasser, kontosalder og så videre, hvis brukernes beslutning vil endres ved lavere feil på disse områdene. Det kalles gjerne for postvesentlighet. Hvis for eksempel at et selskap har et varelager som banken har pant i, så kan det hende at du fastsetter en egen postvesentlighetsgrense for det varelagret. Men når jeg snakker med folk i praksis, så virker det som den der er lite i bruk egentlig. Det er mest totalvesentlighetsgrense og arbeidsvesentlighetsgrense som er i bruk. Den her er mindre bruk. Totalvesentlighetsgrense. Det er feilinformasjon, herunder utelatelser, er å anse som vesentlig dersom de forventes, de enkeltvis eller samlet, rimelig kan forventes å påvirke økonomiske beslutninger som treffes av brukerne på grunnlag av regnskapet. Og uttrykket brukerne er da viktig. Denne her er hentet fra ISA 320.2, som vi skal se på, og også nevnt i Guldens lærebok, side 96. Det er totalnivå. Og da står det, det skjønnsmessige vurdering av vesentlighet foretas i lys av rådende omstendigheter, påvirkes av en feilinformasjonsstørrelse eller type, eller en kombinasjon av begge, størrelse og type. Eller en skjønnsmessig vurdering av andre forhold som er vesentlige for regnskapet. Definisjonen står i ordlista også. Ja, en enklere definisjon, sånn, litt mer sånn, mindre teoretisk. Det feilinformasjon er vesentlig hvis og bare hvis den medfører at en rimelig bruker av regnskapet ville endre sine økonomiske beslutninger. Og noen gang har jeg da undersøkt dette med bruker. Når det gjelder arbeidsvesentlighet, så er det det eller de beløpene som er fastsatt til revisor som lavere enn vesentlighetsgrenser for regnskap totalt sett, for å redusere muligheten for at summen av ikke-korrigerte og uavdekket informasjon, feilinformasjon, overstiger vesentlighetsgrenser for regnskap totalt sett til et hensiktsmessig lavt nivå. Altså vi skal beregne også en vesentlighetsgrense per for de enkelte områdene, og som da er innenfor total vesentlighetsgrenser. Og dersom det er relevant, så skal du også fastsette en postvesentlighetsgrense, som er det som står her. Hvorfor skal arbeidsvesentlighetsgrensen fastsettes? Jo, revisor skal fastsette arbeidsvesentlighet for å anslå risikoen for vesentlig feilinformasjon og typen og omfanget av videre revisjonshandlinger. Altså, vi fastsetter en vesentlighetsgrense for regnskap totalt, og så har vi også en for områdene. Og det er med på å bestemme hvor mye vi da faktisk må gjøre på hvert enkelt område, hvor mye revisjonsarbeid vi må gjøre.
Når det gjelder den nå på postnivå, så er den altså da ikke obligatorisk. Det er kun dersom det er behov for det, for eksempel ved pant i et varelager. Ja. Den visningsgrensen på postnivå, den brukes i forbindelse med om du skal forbeholde eller ikke i revisjonsberetningen. Vi bare tar med det her nå, men det kommer vi tilbake til, så det hopper jeg raskt over akkurat i denne omgang. Altså, ja, det har litt å si i forhold til revisjonsberetningen, men det hopper vi over. Ja, den her står det også eksempel på hvor stor den er da. Den er ofte, settes ofte til 60%. Både Gulden og revisforeningen har sagt den vesentlighetsgrensen til 60% av totalvesentlighetsgrensen. Men den som er obligatorisk, det er jo da, ja, først når anvendes den her, og det er da dersom det er spesielt behov, for eksempel ved at du har et varelager som er pant i, men ellers den er visst nok ikke så mye brukt i praksis. Ja. Altså, hvorfor fastsetter vi vesentlighet? Jo, det er, den fastsetter, den er jo avgjørende for ikke minst omfang av revisjonshandling. Og når det gjelder fastsette type og omfang av eventuelt videre revisjonshandlinger. Oppsummert opererer vi med tre begrep. Total, post og arbeidsvesentlighet. Mens altså, den postvesentligheten, den er ikke obligatorisk. Den bruker vi kun dersom det anses nødvendig. Vi skal se på eksempel på praktisk anvendelse av disse begrepene. Her tenker vi oss at vi har på totalnivå VT, postnivå VP og på arbeidsvesentlighet AV. Og der, altså, der jeg nevnte vel for dere sist, at der er ikke læreboka til Gulden helt oppdatert. Den fordeling av arbeidsvesentlighet rundt på områdene som han gjør i eksempel, skal vi se. Ja, i eksempelet på side 104-105. At den fordeler arbeidsvesentlighet på områdene og si at summen skal være 150% eller mindre, det stemmer ikke helt. Der er ikke han helt oppdatert. For at når det gjelder arbeidsvesentlighetsgrense, så sier man at den bør ligge på en 50-60% av totalvesentlighetsgrensen. Det er en egen artikkel i revisjon og regnskap nummer 4, 2010, som sier litt om det. Har jeg lagt ut den i fronten? Nei, jeg skal legge den ut til spesielt interesserte. Men det jeg kan si at den ligger på en 50-60% av totalvesentlighetsgrensen. Jeg tror i den artikkelen så har de et eksempel der hvor de bruker 60%. Mens den metoden som Gulden bruker med å fordele rundt på områdene, den er borte nå altså. Den er ikke samsvar med den ISA-en her egentlig. Så da bør vi heller legge den til grunn. Jeg skal eventuelt kommentere også den artikkelen senere. Ellers så sier læreboka at, eller ISA-en sier at fastsettelse av vesentlighet innebærer at det utøves profesjonelt skjønn. Læreverket i ISA-en så står det også eksempel på referanseverdier, men ISA-en gir ingen tall. Han er kun kvalitativ, ikke kvantitativ. Han gir ingen tall, han sier hva du kan bruke som grunnlag, men han sier ikke 5%, 10%, 0,5%, 1%. Han sier bare hva du kan bruke som grunnlag. Dere skal til neste gang foreta en vesentlighetsberegning av Glamox i regnskap for 2010. For at det gir sånn rundtall, men det er et reelt tilfelle. Og der folk oppgitt hva de skal regne ut fra og konkludere. Men, og her har dere da eksempel på sånne tall.
Ja, jeg har tatt med en del eksempel også fra utlandet, da, som er oppgitt i ulike sånne lærebøker internasjonalt. Ja, det eneste, ja. Men det eneste som er enig i det, som står også, som gjelder i Norge, i praksis så kan du aldri operere med vesentlighetsgrense under 50 000. Altså det er en praktisk grense for hvor langt ned du kan gå, og der sier man at en grense går på 50 000. Ja, jeg bare tar med her som referanseverdier, det er ikke så interessant. Dem som dere skal kunne, og som dere nå skal anvende på Glamox, og som vi brukte på fjordata, det er så her, fire her, og de fire prosentsatsene, altså intervallene her. Her er grunnlaget, her er intervallene. Og vi konkluderte jo i fjordata med 60 000, gjorde vi ikke? Jo, tror jeg 60 000, så vi tok en nedre intervall fordi at selskapet skulle selges. Og fordi at selskapet skulle selges, så visste vi at her var det brukere på vei inn som kom til å bruke det regnskapet for å fastsette verdien av selskapet, og da skjerpet vi oss og la oss i nedre del av intervallet. Dere skal nå få til neste gang en oppgave. Her må revisor bruke skjønn. Dette området revisor må bruke skjønn på, det er ved fastsettelse av vesentlighetsgrense. Men du må fastsette deg. Når vi snakket om krav til innhold i overordnet revisjonsstrategi, så sa vi vesentlighet, risiko og angrepsvinkel. Du må fastsette en vesentlighetsgrense. Hvis det ikke, så får du stryk på kvalitetskontrollen. Du skal ha satt opp en vesentlighetsgrense og jobbe ut fra det. Ja, vi så jo dette på fjordata, den hopper vi over. Også på postnivå så blir det da 36-60%. Den her som står her, den gjelder altså ikke lenger. Den kan bare sette kryss over. Jeg bare viser hvordan den var etter gamle metoden, som samsvarer med det som er gjort i gulden. Den her burde jeg ha tatt ut, det har jeg ikke gjort da. Ikke alltid snappet opp, jeg fikk korrigert lenger fram. Men denne her kan dere sette et stort kryss over, for den metoden er borte. Hva sa du? Hele siden. Den metoden hvor du fordeler rundt, og summen av vesentlighetsgrensene er 150% av totalnivå. Du ser summen her er 90%.